For å konfigurere Kalendersync må administrator i bedriften logge inn på bedriftsnett.dipper.no. I oversikten finner du på høyre side Microsoft synkronisering. Finner du ikke tjenesten her, må du først bestille den via Min bedrift eller via kundeservice. Her må du fylle inn serviceinnstillingene til deres Exchange-konto, slik at Outlook-avtalene automatisk synkroniseres med Dipper Bedriftsnett. Se egen brukerveiledning for mer detaljert informasjon om dette. Nå kan du legge inn e-postadressene til de ansatte som ønsker kalendersynkronisering. Ansatte er nå registrert med Kalendersync og kan selv aktivere tjenesten via appen under fanen «Mer», «Avansert» og deretter «Outlook-synkronisering». Som standard så ringer mobilen som vanlig.